tynd vækket rør med indvendig tryk. I et tynd vækket rør, der er jeg indre radius og ytre radius omtrent en radius R, så der er en stor forskjell. Hvis vi skriver ned radialspenninger som vi har definert i forbindelse med tykk vækket rør, da ser vi at denne delen av flygningen blir omtrent null. Det betyr radialspenninger kan neglisjeres for tynnvekkete rør. Den tangensielle spenningen blir den samme over hele rørvekken. Da tegner jeg et rør og et fritt legemediagram. Det har et tynnvekket rør der med indre trykk. Da tegner jeg et fritt legemediagram og disse kraftpilene som et resultat av indre trykk. Og disse kreftene F som er i likevekt med disse kraftpilene som representerer indre trykk. Ja, der kan vi forestille oss et areal, dimensjon D ganger Z, kraft som vil tendere til å splitte rørtversnitt, der F er P ganger D ganger Z, så P ganger areal. Areal som opptar kraften A, der er 2 ganger vekkelse ganger lengden, fordi vi har to vekker der. Da kan vi skrive ned tangensialspenninger. Sigma tangensial er F delt på A, F er P ganger D ganger Z, og da har vi areal der, så får vi som resultat denne likningen der. Så tar vi et eksempel på beregning av spenninger i tynn vekket rør. Da tar vi røret i forrige eksempel. 20 tommer, schedule 160, skal analyseres som et tynn vekket rør. Indre trykk er 190 bar. Fra rørtabell tar vi ut følgende dimensjoner. Da viser jeg bare hvordan de er definert. Da har vi indre diameter, vi har ytre diameter, vi har vekktykkelse, vi har PI, indre trykk. Der. Så det er 20 tommer, som er 508 mm, T er 50 mm og D er 408 mm. Trykk er 190 bar, som tilsvarer 19 per millimeter på de andre. Da har vi sagt, radialspenninger, de neglisjerer vi, det er lik null, for vi snakker om et tynn vekket rør. Og tangensialspenninger skriver vi på denne måten som vi har gjort det før. Sigma t er p ganger t delt på 2 delt på t. Da får vi som resultat tangensialspenninger 77,5 newton per millimeter og høyt i andre. Da vil vi sammenligne to måter på regnet et rør. En gang tykk vekket rør. Så hadde vi som resultat i et eksempel sigma r er 19 newton per millimeter og høyt i andre. Og sigma t hadde vi der 88 newton per millimeter og høyt i andre. I forbindelse med tynnvekket rør og beregning med likninger for tynnvekket rør, da sier vi sigma er omtrent 0, og sigma t er 77,5 newton per millimeter opphøjt i andre. Så det er en forenkelt beregning, og da har vi en mer nøyaktig beregning der. Temperaturspenninger. Et metallisk material som utsettes for temperaturøkning vil utvide seg. Da snakker vi om en termisk ekspansjon, delta. Og de kan vi regne ut. Delta er alfa ganger L ganger T2 minus T1. Da må stå delta, ikke sigma. Da har vi temperatur
endring, da vi lengte, da vi lengte utvidelseskoeffisient. Meter per meter per 1 grad Celsius. Ja, forestiller vi oss at vi har en bjelke som er innspent, og vi har en varmeskilde, vi har en lengte der. Temperaturspenninger oppstår i et rør, dersom røret er delvis eller helt fastholdt mot termisk ekspansjon. Da begynner vi med Hooke's lov og skriver ned. Sigma er i modul ganger epsilon, som er delta L delt på L. Det skriver vi for delta L, skriver vi delta. Da står det sigma t er e ganger delta delt på L. Og da overtolker vi delta der. Da kommer vi til denne likningen her. Da har vi et eksempel. Temperatur på et rett stålrør øker fra 20 grad Celsius til 150 grad Celsius. Røret er fast innspent i begge ender. Fra tabeller for stålrør finner vi E-modul. E er 2,1 ganger 10 på høyde 5 newton per millimeter på høyde 2. Temperaturutvidelseskoeffisient er 11,1 ganger 10 på høyde minus 6. Da blir temperaturspenninger sigma t, de kan jeg skrive ned på denne måten. Vi har alle verdiene vi trenger der. Da får vi 297,3 newton per millimeter opphøyd i 2. Da ser vi spenningene er svært høye. Rørsystemet må konstrueres fleksible med minst mulig fastholdninger. Så kapittel 3.1.8, oppsummering, teoretisk spenningsanalyse. Da skriver vi bare ned igjen belastninger på rørsystemet. Hvordan ser de ut? Da har vi last på grunn av vekt, som interesserer oss. Last på grunn av innvendig trykk, som er interessant for oss. Og last på grunn av temperatur. Og som resultat får vi spenninger. På grunn av disse laster, aksialspenninger, skjer- og bøyespenning, vride spenning, som er torsjonsspenning, spenning på grunn av intertrykk og temperaturspenning.